Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til FIFA 19 spillekarriere med Odin Strong. Vi har en ny seriekamp vi skal spille. Vi har bare, jeg er litt usikker, vi skal ta og sjekke hvor mange jeg har igjen, men vi skal i hvert fall spille hjemme mot Bournemouth. Det er neste. Vi har 7 kamper igjen totalt. Så det begynner å nærme seg slutten på Premier League-greiene her. Vi har vel ganske, vi har fortsatt, vi har spilt like mange kamper som Chelsea. Nå har vi faktisk, har vi 12 poeng. Nei, herregud. Vi har fortsatt 8 poeng foran Chelsea på tabellen, så vi har fortsatt et lite forsprang der, og er helt greie lag vi skal møte nå frem, og vi skal møte Liverpool på et tidspunkt også. Men vi starter med å spille hjemme mot Bournemouth på Old Trafford. Let's go! Well, the main story here is we are going to see in action the top scorer in the league. And it's live! Ja, som dere hørte fra kommentatorene igjen, så er vi fortsatt toppskårere. Vi ser vi klarer å avslutte Premier League-sesongen med å bli toppskårere i Premier League. Det hadde vært veldig kult om vi kunne fått til det i hvert fall. Nå har jeg også endret litt på innstillingene igjen. Jeg føler jeg sier det hver eneste gang jeg starter en ny kamp i denne spillekarrieren her nå. Men nå har jeg endret på innstillingene igjen. Så får vi se om vi får litt mer motstand nå enn det vi gjorde siste kamp. For det vant vi jo sist mot Chelsea når vi spilte Champions League. Ja, ikke sant? Du ser, vi har skårt 81 mål, og Chelsea er på andre plass der. Det er jo, ja, vi har skårt og skårt, men vi har spilt jævlig bra også. Vi har som sentra fått en nydelig fotball, kommet oss inn i boksen og avsluttet, spiller som et lag. Ja, jeg synes vi fortjener å gjøre det såpass bra også, det er det som er greia. Jeg ser det startelveren vår. Nå spiller vi mot et lag vi... Nå glemte jeg å sjekke hvor de er på tabellen, Bournemouth. Men vi burde jo slå de. Og vi sier alltid ja takk til 3 poenger. Så aldri nei takk til det. King spilte jo her, Joshua King spilte jo her tidligere. Han spiller nå i virkeligheten, i hvert fall på Watford, tror jeg. Så det er alltid moro å se norske spille i Premier League. Nå har du jo, hvis han fortsatt spiller i Watford, da han Joshua King, og så spiller Haaland i City. Martin Ødegaard spiller i Arsenal. Berge spilte i hvert fall i Sheffield United. Det er veldig tysk om han spiller der fortsatt. Jeg tror han egentlig skulle gå til en annen klubb, men jeg er litt usikker. Og så han ene spilte vi Celtic, det var i Skottland da. Faen, det var Italien da. Nå husker jeg ikke hva han het, men han spilte i hvert fall i Celtic. Han var norsk. Han spiller kanskje ikke veldig City fortsatt, for det er jo... Oi, Jesus! Det begynner å bli et par år siden nå, tror jeg. Men, som sagt, veldig kult når norske gjør det bra i utlandet. Det er det ikke tvil om. Og... Daven! Nei! Vi har noen supporter her som virkelig... Åh, daven! Virkelig skriker til, altså. Helst ikke! Er det våre supporter, eller er det motstanderen supporter? Åh, Jesus! Herregud, hvor mange corner de har fått nå i løpet av kort tid, ja. Åh! Tror de innstillingene gjorde susen, altså nå... Fuckings Bournemouth alle dag, som virkelig slo tilbake nå. Åh, altså der de presser som faen nå. Men de kan faen meg prestere, vi også. Hadde ikke forventet at jeg plutselig fikk ballen der. Lukka stand. Fader, nå var de mange forsvar her. Åh!
prøvde å få den videre til Pogba der. Bare, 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 bare. Åh. Nå husker jeg ikke, for det er vel han der, en FIFA-youtuber som er ganske kjent. Mark Goldbridge, tror jeg det heter. Han sliter jo veldig ofte når han spiller... FIFA-karrieremodus, han sliter jo veldig ofte når han skal spille mot Burnley, er det vel? De er liksom sånn kan komme og virkelig slå til på slutten og masse sånne ting. Liksom Burnley av alle lag, liksom. Det er så jæklig tilfeldig, men det er liksom alltid de som virkelig gir ham mest... konkurranse. Motstand. Rett og slett. Åh, kom igjen, du rekker den da. Helsike. Jeg tenkte at det var litt fart, men jeg tenkte at det så ut som han rakk den, og så bare enten opp, i stedet for å ta ballen, så bare løpt den etter den, og så gikk den ut til slutt. Vakte han! Oi, oi, oi. Dæven, det var en hard edding. Æsj! Daven. Not bad, not bad. Åh, så er det ingen på første der da. Fikk hente han igjen. Because that's what Odin Strong does. Prøv meg på enda en, ja. Åh. Pogba! Pogba, ru-ru-ru-ru-ru! Åh, jeg har lyst til å skyte igjen, men... Åh, Talisca! Åh! Ja, vi sliter mer med å få til noe nå, altså. Vi har et sjanser og sånt, men det har fadet meg de hatt på starten av kampen nå. Æsj, hvordan fucker vi opp den passningen, da? That is bad. Åh, daven. Prøver å komme meg fri, men han sitter på meg som en jævla mygg, han ene spilleren der. What the fuck? Hvordan fucker du opp den passningen da? Æsj! En ræva passning. Hent her tilbake da. Nice, nice. Legger den inn. Ah, det er hands! Var ikke det hands? What the fuck? Prøvde å legge inn, og så har den hånda bak seg, så den... Vet du hva faen med det med? Jeg ser reprise. Jeg prøvde å legge inn, og så... Sånn som det traff hånden hans. What the fuck? Ja, det gjør det! Inne i feltet også! What the fuck? Hvorfor plasserer hånda så jævlig langt bak da? Det er jo soleklar hands! What the fuck? Det... Åh, nei, seriøst, det skulle vært straffe?
Hvorfor har han hånda så... Han skulle ikke hatt hånda bak der, han. Wow, vi ble snytt for en straffe der, ass. Wow, what the fuck? Plutselig satt jeg og gynga med huet frem og tilbake, sånn som en sånn psykiatrisk pasient. What the shit? Ja, der ble vi snytt for en straffe, i hvert fall. Han la hånda bak... Han var fullt klar over hva han gjorde, og plasserte hånda bak der for å blokkere det innlegget. Wow. Dommeren er definitivt kjøpt og betalt der, ja. Det er det ikke tvil om. Å, jeg beliver litt der. Så vi får til en sjanse til før pausa. Fader. Drakk akkurat til å bli ferdig med den setningen, og så bare, nei. Kan du bare drite i. Ja, ja, vi har gjort det bra. Vi må bare få satt den i mål nå. Men, og der nå, det er bare røde ting. Ja, altså, jeg har ikke fått så veldig høy rating så langt da, men alt var rødt der, av tomler og utropstein og, ja. Men Bournemouth, altså, de er raske, og de presterer de også, altså, så. Fløtt der, Pogba. Men ja, de hadde et par farlige sjanser på starten av omgangen i år, så kanskje hva som helst her. Men, ja. Åh! Skåringen sitter litt langt inne nå. Åh! Så ut som at spilleren vår hedda vekk fra mål i tillegg, at huet hans gikk ikke mot mål engang. Det var litt rart. Åh, jævlig tø. Han ga skikkelig inn, og han skulle hende den ballen tilbake, i hvert fall. Jesus. Oi. Åh, dem. Åh. Åh, nei, nei. Etter keeper. The fuck. Åh, damn. Men det er, jeg ser jo det på spillerne også. Før vi starter kampen så ser du hvor hvor slitne spillerne er, og se Talisca fortsatt ikke få tenta seg inn etter Champions League-kampen, og vi spilte kampene begynner å bli veldig tett her nå når vi begynner å nærme oss slutten av sesongen. Det er mange kamper på rad her nå. Åh! Nei, vi må få satt et mål nå, altså gutta. Vi kan ikke få uøvert mot Bournemouth. Det er et lag vi skal slå. Nå glemte jeg å sjekke, som sagt, hvor de var på tabellen, men jeg tror ikke de er så høyt. Jeg tror faktisk de er det. Sist gang vi spilte mot dem, så var de topp... en av de tre bunnlaga. Ikke, jeg tror det var nest nederst eller sånt, ja. Men måten de presterer på, eller presser på i hvert fall, så er det jo... Virker ikke som at de er så mye å kødde med, men... ja. Men det er kanskje det bare at de har fått så mange uavgjort, at de ikke har klart liksom å... At de ikke har klart å... Å, dæven. Få til noe selv, men de klarer å fucke opp de lagene de spiller mot, og de får ikke til noe heller, liksom. Skikkelig sånt Mourinho-lag som bare ligger i forsvar hele tiden. Nei, vi må få et mål, gutta. Kan ikke få uavgjort mot Bournemouth. Ikke hjemme på Old Trafford heller. Her må vi prestere.
Det er jo, de er som sultne på å blokkere alt mulig og forsvare seg. Og vi er ikke like sultne på å få til noe. Og da blir det ikke mål. Det er så jævlig mange når de først er i forsvar! Å, dæven, tenk hvis han hadde satt den! Å, det var så deilig hvis du hadde satt den, Pogba! Snitt der, han spilleren der. Å, men det skal jeg si jeg så da. Vi ble snitt for en straffe, for han var borte inn med hånda. Han ene spilleren som blokkerte innlegget mitt i sted. Så der skulle vi egentlig ha straffe, men dommeren var såpass godt betalt da, Bournemouth representanter, at da ble ikke det blåst at det straffe. Det så ikke han. Ikke det at vi er så jæklig avhengig av de poengene, men vi vil jo gjerne ha alle de poengene vi kan få, da. Selv om vi har et ganske greit forsprang i ligaen, så 3 poenger mot Bournemouth, det vil vi gjerne ha. Vi begynner å gå tom for tid her nå, gutta, så vi må få til noe nå, ellers så kan vi bare drite i det. Her er for støtte. What the fuck? De er så jævlig mange. Når det først kommer oss ned hit, så er de jo faen meg så... helsikes mange! Åh, vi begynner å gå tom for tid. Få avslutta den. Åh, kom igjen da. Åh, vi er så nærme. Vi fortjener de 3 poenga så jævlig. I hvert fall når vi ble snytt for en straffe. Kom igjen, få tak i den. Nei, men det er så sent. Du kan ikke holde på en sånn, hva heter det, fordel så lenge. Ok, siste, mest sannsynlig siste muligheten vi har for å få til noe er nå. Ok, kom da opp, kom da opp. Nå tar du tilbake der, ja. Så ser vi her, Pogba. Ok, vi har ikke tid til å sentre frem og tilbake sånn. Og så må folk være med i angrep når vi først kommer oss opp hit, da. Bort her. Og så er ikke den vår! Ah, vi rekker ikke. Fader. Jeg tror vi faktisk fikk uavgjort mot Bournemouth sist da. Ok, hvis du får den bare opp nå. Nei, det var ikke dit. Nei! Yes! Da! Faen. Tenkte å ta den ned og så legge de lengste hjørnet med en sånn. Fader, altså. Da er vi tilbake der, ja. Hvor vi ikke får til noe. Men der fikk vi jo ikke bare satt den i mål, da var det som var problemet der. Men for Bournemouth så er jo det en seier. Men vi ble seriøst snytt for en jævla straffe. Det er ikke kødd engang. Det skulle vi hatt. Nei, vi fortjente en seier der, men det ble ikke det, gitt. Fader. Når vi ser på stats her da, for... jeg er ganske sikker på at vi gjorde det mye bedre enn de. Det her hadde en del gode redninger, og ja. Vi fikk ganske mye rødt her. 7,3 i vurdering bare. Dæven, det er dårlig. Det var som ble banens beste der, da. Pereira. Jæklig rar posisjon vi hadde til slutt der, da. What the fuck, han spiller på midten, liksom. Han er egentlig høyre bekk. The fuck. Ja, ok. Nei, men det ble uavgjort her, folkens. Der ser dere skudda. Ja, de hadde et par skudd på mål. De gjorde det veldig bra i starten, men så var det vi som begynte å dominere da. Men ja, da ble det uavgjort her, dessverre. Ok, folkens. Da ble den uavgjort der, dessverre, mot Bournemouth. Men det tror jeg skjedde sist gang vi møtte de også, faktisk. Skal vi se hvordan vi ligger an på tabellen her. Nå har vi bare et 6-poengsforsprang på Chelsea, som har spilt like mange kamper. Altså, det kan. Vi har bare 6 kamper igjen nå. Så vi må være forsiktige her nå, så ikke vi plutselig blir tatt igjen her. Ok, de var på 10. plass da, så de har ikke gjort det så gærent som jeg trodde. Men, ja. Ok,
Vi tar avslutter her, folkens. Neste kamp så skal vi spille siste kampen i kvartfinalen mot City. Det kommer til å bli spennende. Hvis det er en serie dere liker å følge med på, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, så vi klarer å få den kanalen her litt større. Det synes jeg den fortjener. Med over 3000 videoer, så synes jeg den fortjener litt flere abonnenter, og det håper jeg dere er enige i og hjelper meg med det. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi pratas.